faen! Man kunne prøve å løpe rett på, kanskje det timinga. Jeg kom over til ond. Skal vi se, det noen godsaker her jeg kan ta med meg? Selvsagt det ikke det. Jeg tror jeg traff jackpot med jeg tror jeg traff jackpot på timinga mi. Ja, det gjorde jeg. Og da slokket han for godt, eller? Se der, ja. Henger det da et tau der? Og det tar vi fattig, kan du skjønne. Og svinger oss da som Tarzan. Sånn, og da var hotellet nedlagt. Dette jeg må si, av de spillene jeg har spilt så langt, så dette helt klart det vanskeligste å kommentere til. Både fordi det jævlig frustrerende, så vet jeg. Men også fordi... Ja, og den tipper du, vet du. Og den tipper enda mer. Og det var flaks. Det var flaks. Det skjer jo liksom ikke så mye. Det er bare frustrerende ting som ikke frustrerende nok til at jeg kan bli ordentlig sinnet. Eller? Glasstak. Sånn det... Oi. Jeg vet egentlig at dette betyr min sikre død, så jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg gjør det. Det egentlig fordi jeg vil se om det går an. Det ser ikke sånn ut. Eller, her har vi en stege. Kommer ikke langt, ser det ut som. Jeg vil jeg tro at denne bakken spiller den mest i rollen. Det var meningen, vet du. Og så ser jo liten han der. Han får plass opp på lampene. Så det vel glødende lava eller noe sånt rett under her da, tenker jeg. Nei. Det en helt trygg bakke. Og der henger en sånn jævel, vet du. Og den skal stekke seg på hodet mitt. Ja da, og da går vi motsatt vei. Vet du hva det er greit? Det sånn hipster-parasitt. Sånn der, jeg er for konvensjonelt å gå fra venstre til høyre. Så her skal vi gå motsatt vei. Og den fikk jo jeg over meg, vet du. Kan du skjønne det? Så da får vi ta og ødelegge den først, da. Sånn, da skulle det være mulig å komme seg over neste gang. Ja. Sånn. Hipsterparasitten tar over hånden. Hoppe litt for å gjøre det mer gøy. Ikke noe vi kan stikke oss på, det bra. Sollys. Pølse ser ikke lik, ikke sollys. Det for konvensjonelt å være glad i sola. Ja, så går vi da. Det var da faen det langt hun skulle lage denne parsjassen nå. Det sikkert bare for at jeg skal daue. Det nå ble jeg spillet. Nei, det var bare background. Det var flaks.